Hei, jeg heter Henrik Ingebrigtsen. Jeg er hyppig bruker av overskuddsmåleren. En av de største fordelene med den måleren er jeg liker veldig godt at du får et tal på noe som i utgangspunktet er veldig subjektivt. Så hvis noen spør deg, sover du bra i natt? Så kan du godt si, ja, kjentes veldig bra ut. Men så viser talet at det var ikke så bra som du trodde. Og den, når du kun ser på tal, så er det veldig mye enklere å forholde seg til og se på utvikling. Så den delen ligger veldig godt. Jeg blir veldig avslørt når jeg ikke klarer å roe meg ned før jeg går og legger meg. Som for eksempel hvis jeg ser en spennende film eller spennende tv-serie rett før leggetid, så synker jeg voldsomt. Og da hvis jeg ikke klarer å og skjerpe meg de neste dagene, hvis jeg ikke er veldig på å gjøre de rette tingene som jeg vet på en måte skal til, så klarer jeg ikke å komme meg opp igjen på en liten stund. Så jeg ser helt klart effekten i, og på en måte, det er jo den der, du har den overvåkningsdelen, sånn, du vet at du blir overvåket, og da er det sånn, ja, da må du vet at hvis du ikke gjør det, så blir du liksom, kan bli tatt på det. Den er en liten sånn greie ting å ha i bakhovet som motivasjonsfaktoren etter når du skal gjøre de rette valgene. Veldig ofte så er første uke i høyden da er jeg ganske sliten. Men så pleier det å komme seg litt utover i leiren. Og mot slutten så kjenner jeg ofte at jeg begynner å gå litt tom for krefter. Så jeg pleier å ha et fall i starten, og så gradvis økende, ligger på en måte ganske bra i midtpartiet, og så mot slutten når jeg begynner å bli sliten, så pleier jeg å falle litt. Så det er stort sett sånn mine høydeleirer er, og da er det enkelt å legge opp trening, og deretter at det er litt rolig i starten og litt rolig i slutten, så vet du at det ikke ødelegger for mye. Veldig god effekt av å trene i høyden. Det er veldig greit å overvåke de tingene som kanskje i høyden spiller en litt større rolle. Der er ofte forskjellen at du ligger mer på en knivsegg i høyden på ting som går greit og ting som ikke går greit å gjøre i løpet av en dag i forhold til bruk av krefter og fokus. Sånn som hjemme, så hvis du ikke er så på da på kvelden at du liksom holder deg vekk fra tv-serier og alt mulig, Så kan det være du faller med 10 poeng. I høyden, hvis du gjør akkurat det samme, så kan det være du faller med 30. For at den påkjenningen på kroppen må være i høyden, altså det er tyngre for kroppen, og da kan andre småting spille en større rolle.